Representanten Bollestad tar med interpellasjonen opp en svært viktig debatt som viser et stort samfunnsproblem som har fått lov til å utvikle seg i feil retning over mange år. Alt for lenge har vi opplevd at personer med alvorlig rusproblem og personlighetsforstyrrelse ikke har fått den oppfølging som en bør kunne forvente. Stavanger Aftenblad tar med sin serie tak i en del av altfor mange hendelser som viser at dette er et samfunnsproblem som må få større oppmerksomhet og prioritet. I tillegg til sakene det vises til i Aftenbladet kan nevnes det brutale trikkedrapet, NAV-ansatt drept i Oslo, knivstikking på Timeekspressen i Sogn og Fjordane og nå sist Aksla-drapet i Ålesund, der en ung student fra Bergen ble brutalt voldtatt og drept mens hun var ute og jogget på høylysdag. Overgripen her har flere voldsdommer på seg og har vært innlagt i rusinstitusjon og har tidligere trua med å drepe kvinner. Han drepte mens han ventet på soning. President, hvor er hjelpeapparatet som skal bistå den syke voldelige personen mens han venter på å få sone? Og hva med tryggheten som vi andre i hans nærhet bør kunne forvente oss? Det oppleves alt for ofte når vi står der med alvorlig vold eller drap, at omsorgslovgivningen ikke er oppfylt med hensyn til samfunnets behov for beskyttelse. Kommunene og spesialisthelsetjenesten har en lovpålagt plikt til å yte nødvendig helse- og omsorgstjeneste, som også omfatter ressurskrevende brukere og personer med utagerende eller voldelig adferd. En må kunne forvente at den lovfestede plikten til samarbeid mellom tjenestene oppfylles, og at instansene er godt koordinert. Det er trist, president, å oppleve at kommunene viser manglende vilje til å ta selvkritikk, slik det gjenspeiles i spørreundersøkelsen til Stavanger Aftenblad. De fleste av de berørte kommunene går i selvforsvar og påstår at de ikke kunne ha gjort noe annerledes, bortsett fra Namsos kommune, som prisverdig tar selvkritikk og sier at de har lært av hendelsen der en ung kvinne ble drept i et av kommunens bofellesskap. De har valgt å la seg granske av en uhildet tredjepart. Hver gang det skjer en ny tragedie der en utagerende syk person skader eller dreper et annet menneske, så lurer vi på hvorfor dette ulykkelige mennesket ikke har fått den hjelpen som man trenger. Jeg tør påstå at systemet nå roper på en undersøkelseskommisjon som kan granske slike tragedier når det skjer. Regjeringen har startet den viktige jobben med å styrke behandling av psykisk syke og rusavhengige. I tillegg styrkes barnevernet og skolehelsetjenesten, dette for å forebygge og fange opp flere som sliter på et tidligere tidspunkt. President, det er viktig å ikke bygge opp under fordommer. Rusproblem og psykisk sykdom alene gjør ikke folk farlige. Samtidig vil vi alltid ha mennesker blant oss som av ulike årsaker er utagerende. Samfunnet må da veie humane hensyn og god hjelp og omsorg for den utagerende opp mot andre mennesker sitt behov for trygghet. Dette er noe av de vanskelige avveiningene vi bare er nødt til å håndtere. Tidligere så sperret vi mange med avvikende adferd inn i lukka institusjoner. I dag så vet vi at mange kan få et nytt liv med riktig hjelp, men da er hjelpen nødt til å være der når de trenger det. Dette kan i noen tilfeller være kostbart, men vi ser at alternativer ofte kan bli langt mer kostbare for samfunnet. For disse hendelsene gir utrolige ringvirkninger. President, jeg er glad for at helseministeren sammen med spesialisthelsetjenesten, kommunene og justisministeren nå vil søke å finne gode ordninger sammen for å gjøre dette tilbudet bedre for disse personene som trenger det. Så jeg stiller min lit til helseministeren og satsingen innenfor både rus og psykiatri, for vi vet at veldig mange av disse tilfellene her skjer nettopp på grunn av rus. Takk.